Takk! Nå trekker jeg den av. Ja, det er noe jeg skal gjøre på deg også. Rive den av. Spørte man folk vel ikke. Ja, det er greit nå. Gi meg et godt råd. Skal jeg gi et godt råd? Et godt råd? Du må be med deg noen. Du ikke har tenkt å bøtte meg før. Det er et godt råd. Fordi du må gå etter det motsatte av det du aldri har gått med. Jeg håper du selv skjønte hva du sa der. Ja, for det gjorde ikke jeg. Du må, hvis du er usikker. Ja. Vil jeg være med meg hjem? Ja, hvis du går forbi, så ser du at du egentlig aldri vil ha meg hjem. Det blir full bankers. Det er på byen i Tromsø, da. Fra Mora. Ja, men i nord. Ja. Ja.